har det hendt igjen. Eggprodusenten i Norge klarer ikke å tilfredsstille behovet til eggspisende nordmenn. Og høna verper stort sett et egg om dagen, og ikke noe spesielt mer i høytidene. Og det betyr at den har et lite problem med å dekke opp disse høytidene og toppene. Den kunne kanskje ha svart president at hver mann burde ha sin høne, så hadde dette vært løst. Du ser når Stortinget reagerer på denne måten med latter og nesten applaus, så er det den sterkeste form for vedtak vårt parlament kan gjøre. Det innebærer at regjeringen må handle raskt. Og regjeringskonferansen i dag har nå bestemt at vi bruker de to neste ukene fram til påske å distribuere e-høne til hver mann. Hver kommune får en statlig eggleder, og de som ikke har fått en høne til Palmesøndag kan henvende seg der. Og da har jeg etablert min egen anmelderspalte her i Torsdagsklubben. Hvem har du anmeldt denne gangen da? Takk. Jeg har anmeldt en person denne gangen da. Hvem er det da? Det er Lars Bonheim faktisk. Er det det du? Ja. Ja, men da får vi høre på det da. Det får vi gjøre. Ja. Han kom vandrende over fjellet og inn i rikspolitikken. Heldigvis er fjellene her i landet såpass høye at det ikke har vært noe renn av neurotiske sauebønder inn til hovedstaden. Bonde til tross. Han frykter ikke moderne teknologi og tar gjerne en innføring i internettpornoens gleder. Han er vant til å tale til et firbent, brekende publikum. Ikke rart han er litt famlende overfor en mer kritisk forsamling. Her jobber han seg fram til ordet gasskraft. Det er gass, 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 kraft, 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 kraftgass og gasskraft. Den satt. Når ordene ikke strekker til, er det godt å avreagere med sin beste venn Motorsaga. Her går han løs på et tre han har kalt Olav Thommesen. Naturbarnet fra Vestlandet er helst naken på kontoret. Men kommer det et TV-team, er han raskt ute med å få skjorte og slips sånn noenlunde på plass. Skulle politikken bli kjedelig, ja, så finnes det alltid et eller annet opp i nesa å bruke tida på. Landbruksministeren gjør alt for å fremme norske produkter, og man så må posere med både skinker og skinkeryttere. Bra, Lars. Terningkast 5.